En dag fikk bror min ei fryktelig hostekule ut på kjøkkentrappa. Frostrøyken drev ut av han. Nei, gjør så gærlig, hoia Bertha sopt den innatt. Det var ikke utevær for kikhospasienter. Røyken fra gara steg ullen og kvit rett til værs. Telefontråd hang som kvite rep mellom stolpene. De ga ikke fotfeste for små venner med fjør på. Småfuglen klumpa seg oppgitt sammen i utspiste julenek. Av og til rista en frøsen dumpapp på fjøra. Det var slike som satt trekkfullt til ytterst, uroelementer som kjempa seg til lunere plasser i neket og skapte røre. Jeg satt innadørs ved vindusposten. Her kunne jeg følge med gjennom små kikøl i nedrim av kjøkkenglass. Ei oppvarma katte kom ut av fjøsdøra. Den var kjapp på potene over garn. Litt etter mjaua det sårt ut i gangen. Da jeg gløtta på kjøkkendøra, smatt en kald og takknemlig pus opp i fanget til bror min. Han satt inne i ovnskroken og venta på kikhosten. Katta mol med det samme. Det lå en i pels og kosa seg på oppvarma blekkplate under komfyren òg. Finnbikkja dorma og drømte med plutselig rykk i for- og bakpoter. Gløtta så vidt på pirregluggene når bror min hivde katta på gulvet for å konsentrere seg om neste hostekule. Det var saker og ting som huserte inni bror min nå, jøye meg. Han knøt seg over vedkassa for å ikke sige sammen. Innimellom fikk han ei lette. Da roa han seg på taburetten bort ved kjøkkenskapet. Der hadde han slått opp millimeterpapir, innkjøpt av far min til framstilling av jordbrukskrisa i 20-åra. Bror min var statistiker. Han skrev opp antall hoster i hver ri og tegna kurver. Så bar det bort i ovnskroken att til katta og neste rystelse. Sjøl de verste hostekula holdt han rede på. Han hev etter været, aua sprengte på og ville ut, øra vart gloraue. 28 ganger, gispa bror min da han fikk av pusten etter enerverende og anstrengende arbeid. Så duppa han penna i blekkhuset og stødde seg snørrete og sliten mot statistikken. Om kvelden fikk en trondhjemssuppe med rosiner i. Det var deilig sykekost. Midt i en slurp nøysen ut en rosin gjennom neseboret. Bror min spilte på mange strenger. Dette hadde ingen i Aldal greid før. Det kunne være interessant å vite hvordan slikt gikk til. Han la huet på skakke under bordlampa og gapte. Jeg kjek inn. Bror min måtte ha spesialbygde kanaler, men nei, der inne hang det bare en sår og sliten drøvel. Dagen etter fikk jeg kikosten og trondhjemssuppe. Men samme hvordan jeg åt og bar meg, rosinen ville ikke ut den veien bror min hosta ut sin. Det ble slitsomme dager for oss to. Nå hadde bror min to grafiske framstillinger å passe på. Han satt foran papiret rett som det var med djupe furer mellom aua. Dette var interessant. Knøt jeg meg i hosterier, kom jeg helt ut av tellinga, men bror min lå over meg. Han hadde registrert det. 14 ganger, konstaterte han. Ei ny kurve ble tegna opp. Deretter fulgte en inngående gransking av sykdomsforløpet til nye rapporter strømmet inn. Da kikhosten omsider ga seg, la bror min fram merkelige kurver. Simen og bonden ble reint fortustra. Så snart dette var kjent oppe i Steigjæla, ringte telefonen alt i ett. Inni røret hosta og kjekte. Nå fikk bror min travle dager. Han rente oppspilt mellom telefonen og millimeterpapiret, for steigardsryssen ville også inn på denne statistikken.